Jeg skal nå demonstrere hvordan man bruker Ferro-Bet rustfjerner. Jeg har her en rusten plate. Den har ligget ute siden januar med salt og har et tykt lag med rust. Vi starter med en stålbørste. Fjerner det grøvste. Som du ser det et tykt lag. Så påfører vi rustfjerner. Jeg liker å pusse rustfjerneren inn med et grått pussepapir. Da har man en kjemisk reaksjon samtidig som man har en mekanisk reaksjon. Her ser vi resultatet etter bruk av Ferro-Bet rustfjerner. Før og etter. Virketiden på det her har cirka vært en times tid, og vi pusset nøye i området rundt her. Du ser en tydelig forskjell i metallet, og hvis du snur platen, så vil du også se en betraktelig forskjell i tykkelsen. Som en etterbehandling etter rustfjerneren anbefaler vi i Ferro-Bet å bruke Ferro-Bet sealer, som en oljebasert maling og lakk. Den kommer i klar, rød og sort, legges i tre strøk vått i vått, og gir en maksimal holdbarhet for metallet. Så fra oss i Ferro-Bet ønsker jeg bare dere lykke til med de kommende prosjektene. Og husk, et godt grunnarbeid gir også et godt resultat gjennom mange, mange år.